Long, I checked. Oh. Oh, minus 93. Minus 93 party. Okay, jag måste save. Oj. Försök. Nej, vad fan? Vad gör? Oh my god. Vad är det? Jag vet. Som jag sagt, vart det en som jag sagt 5-7 är uppe. Varför hittar jag shots? Ja då. Jag håller door. Fan, han är ute. Stairs, för fan. Two stairs. Lord. Oh. Var det en sex spraydown? Det var fem stycken, det. Det är en spraydown. På 4 headshot. Okej, fint. Jag vill du veta varför du kontra banna? Jag bara checkar först. Är det på grund av karma eller sånt? Ja, det kan gå till ändå faktiskt. Ja, det står, det var jo til teammates. So the whole being bad with the ops thing, what was that? Jeg står da, en karma, en av bo. Red Seals kom med en ny topic, vet jeg. Så sier jeg, I'm sometimes Kenny, I'm sometimes a noob. I'm always a noob. Ja, ok, ok. Det er den eneste følelsen man kan ha. Den. Det er ikke det deiligste følelsen jeg kan ha. Hva sa jeg, Markus? Deiligste følelsen jeg kan ha. Nice, Markus. Du slacket opp da, gjorde du feil? Jeg løper rett inn og tok her. Start til lege. Hva var det for da? Åh, jeg liker det, observer litt det. Pop, pop! Pop! Jeg er norsk. You said I'm Norwegian in Norwegian. Yes. Basically. Let's just play a game. Sure. Jeg kan ikke bevege meg, så sensen. Du vil derfor du kan bevege meg! Nei, jeg kan bevege meg! Jeg lover deg. Bare skyte med Glock, kom igjen! Nei! Hva gjør du da?
Så sens mye gutta, det er over hele musmatta. Bare skyte den veggen. Oh, come on. Mitt bæren. Dobbelen er ut. Herlig, herlig! Håkon er bare et sånt. Water, water! Nei! Nei, hula! Håkon tok to stykker med et hoppe. Et to? Hva faen, skal jeg ha kjennet deg? Hva faen? Hva faen? Så var det en 4K da. Apartment. Run, run! Last KS, full HP. Okay, you can die. Du smaker begger. Na. Jeg er med. En bak Thomas. Bak deg. NT-mate. Fikk jo hilsa. Åh, nei, snarkes. Sight. Oh, Marcus! Det er veldig høyre der, ja. Jesus Christ. 6 HP. One way to be city. Det er bra du kan spille. City. Plus short, Arton, sier jeg. Short. Ja, men tanken. Ja, men han har 40 oppe, da. Nice. Oh. Ja, da, se ting. Fy faen, det er lurt meg, faen meg. Умри! Бессмертный! Нахуй эту карту-то вы? Ну чё, попробовать? Надо ведь все карты пробовать. Я не знаю, какую я уже все попробовал.
har en. Skjedde den i kødden her da? Nå faen. Hva med? Det er spennende. Did I flash you? Flash back. And there, two back, come on there, come on there. There, at the other. Fuck. Pack. Who's that for kill? I'm pushing, but you're for the door. I'm coming up. Trust. A bra. Hello. Jeg kan se etter. Alle tre stykker er der. Tre stykker toilet, sånn. To stykker, en opp. Killa igjen. En der. Er du seriøs? Er du seriøs? Han er bomba. Nei, bak. Ace, smart. Ace, sånn. Du løper en fra bomba. Du løper en fra bomba. And door. Ja, vi stikker begge vinner, vi stikker her. One lock. Den er hit av 68. Faen. 7 skudd. Nice. Dette og 0. Bra. Fyrt vi. Ja, hva skal jeg gjøre? Står den. Ja. Åsen der kan du. Åh, der er du liksom. Du kommer ut. Oi. Nei faen, du har stått meg. Nei, bra. Nei, dårlig. Bra med det, eller? Ja. Sånn her, kill meg da, blir jeg litt. Han er jo låst da. Kom bak. Hvordan hører du ikke han? Da er han bak deg. Åh, du får til å bli knifet. Ja, bra. Mhm. Greide til 3 for meg. Det er nydelig. Det var den ene der. Skal jeg knife han siste? Jeg knife han siste. Jeg baiter ordene. Nei. Nei, ikke knife han siste når jeg virkelig kommer bort til å knife deg nå. Hei, Donny Gud. Donny Gud plukket deg opp. Åh, fy faen. Åh, shit. Skal vi kvare seg til det, ikke da? Ja, men... Veldig sten. Hvorfor jeg ikke har lyst til å være på site med Markus? Ja, hvorfor jeg pushe, da? Kjør. Jeg er bare dømt, hvert fra meg! Yay! Der, ja. Kommer. Jeg er sølst, du. Igjen. NEI! Ikke løp! Ikke løp! Ikke løp! Hæ? Dette game her er waste. Ja. Oi. Det. What the fuck? Ja, jo. Tenk deg litt opp etter. 0,1. Ja. Jeg bort. Oi. Shit, hva er det først? Du sitter her? Well, fuck. Ingen pappa. Terrorists win. Du må opp! 5 sekunder er veldig. What? Og da kan vi også se resten. What? Haha. Det er ikke noe egentlig lenger. Hvor er det blitt da? Åh, det var den! Begge to er der. Hvor er det der? Jeg må nesten. End up. What the hell?